Jeg er redd for å miste deg bare. Engstelig for at ungdommens ord ikke skal vare. At andre skal ane og se dypt inn i døde dager, i hjertenes glød og ved. Så alt som på vårens veie gaves og gjemtes i glede, faller i fremmed eie. Det som blir en til del av fryd og kvelende smerte, dør av en åpen sjel. Øyet har tunge tårer, og ingen har vårens varme evig i sine årer. Skjønn hvor din lykke er stor, før din munn forråder din elskedes ømme ord.